Helt ytterst mot Mjøsas bredd i Hedmark ligger Li gård. Li gård er fra flyttet, men nå er 14 mennesker på vei hit over Mjøsa. Søsken fra Austevoll. Ja, vi er jo ganske forskjellige, så opp gjennom oppveksten så har det vært litt katt og hund. Slåssing. Og de siste 8 årene så har vi egentlig ikke hatt mer kontakt enn vi må. Så det skal jo bli veldig spennende å se hvordan det blir å bo under samme tak. Jeg bestandig i godt humør. Planen min der inne er å stå opp tidlig om morgenen, koke kaffe til de andre, møter de med et smil og skaper en god start på dagen. En liten farmenflamme hadde jo vært på sin plass. Jeg kan gjerne rett og slett bare fortelle at du er jo en flott dame, du. Her må vi jo finne en løsning på. Jeg er veldig fascinert av døden. Jeg har alltid vært det siden jeg var liten. Det jeg tenker er spennende med farmen, det er at det er mange historier der. Og jeg har vel den evnen til å se det, og få kontakt med døde. Jeg liker å snakke med døde folk. Jeg er personlig kristen. Jeg er oppvokst i et kristent hjem. Foreldrene mine er pastorer i Pinsekirke. Jeg har en del moral som ligger ganske godt i meg. Jeg har fått inn med morsmelka. Farfaren min og faren min er begge oppvokst på gård, og jeg er veldig nysgjerrig og veldig spent på og lyst til å oppleve det selv. Jeg har jo en padde forbi. Forrige gang jeg så en frosk ned på hytten, så medførte jo det at jeg hoppet på ryggen til min kone, så hun var nødt til å bære meg i sikkerhet. For å komme meg over selve froskefobien, så er jeg nødt til å begynne en mental prosess. I et rent rasjonelt, så ser jeg at dette er tåpelig. Jeg vil bli storbonde første uka, på grunn av at jeg viste at jeg er en samlende person. Jeg har masse erfaring med dugnadsarbeid. Det har jeg lyst til å ta med meg inn på farmen. Jeg kommer til å ta meg av dem som jeg ser ikke får det til. Alle må bidra, ellers så klarer jeg ikke å få det til. Det er sterke som det er svake. Det er helt klart at jeg ønsker å bli storbonde, fordi at det gir meg mulighet til makt, på samme måte som i politikken. I starten så vil jeg helt klart ligge som gjedda i sivet en stund. I det øyeblikket noen inne på farmen tror at de har fått seg en venn, så er de gått i vella. Hedmark. Gjennom århundrer har Norges største innsjø, Mjøsa, formet Hedmarken, og har sammen med den lettdyrkede jorda skapt grobunn for et av våre rikeste jordbruksområder. På den mektige innsjøens bredd ligger Tangen. Og her på Tangen, midt blant skogkledde åser og den mest fruktbare jorda vi har her til lands, ligger Li gård. 1914. Folkene her lever et godt liv. Li gård er selvforsynt, og tømmer fra skogene rundt er en viktig inntektskilde. Skogen hogges om vinteren, tømmeret fløtes på Mjøsa på våren, og kornet kappes på høsten. Stedet er nå fraflyttet, og Li gård trenger nye forpaktere. Her, isolert fra omverdenen og uten moderne hjelpemidler, skal våre 14 deltagere gå tilbake i tid og leve slik de gjorde for 100 år siden. Som gårdbruker så må man være rørlegger, elektriker, mor, sjåfør, mekaniker. Det er jeg. Jeg liker veldig godt å konkurrere. Liker å være best. Jeg får litt sånn modstere jenter som jeg får sansen for. Jeg får en sånn blikket. Du ser det på meg at jeg skiller meg ut. Jeg trener jo 6 ganger i uka. Viser hver 3 time. Og i tillegg så hater jeg havregryn, så det kan bli et veldig stort problem.
sagt at jeg alltid har vært litt guttegal. Hvis jeg møter en kjekkas, så kan det komme litt i veien for spillet. Og så er jo dette et eventyr, så da håper jeg å få med meg hele kongeriket, bilen og Askeland. Familien min lo utrolig godt når de fant ut at jeg skulle på Farmen. Jeg har ikke så mye handy erfaring, men jeg har litt det at jeg pleier å være den som bygger alle møblene man får fra IKEA og litt forskjellig. Det går nok bra, og jeg skal vise dem. Jeg er en veldig bestemt person, så jeg lar ingen pille meg på nesen. Jeg er jo nordlending, så jeg har det godt i blodet. Jeg har litt bein i nesen. Jeg går jo inn for å vinne. Det er jo det. Jeg gjør ikke husarbeid. Det er damene sin jobb. Kan mye. Saga og spigre og høvle og melke og slakte. Men ikke vasking. Nei. Gjennom 10 uker skal disse kvinnene og mennene drive gården sammen, stelle godt med dyrene og sørge for at avlingen kommer i hus. Men samtidig skal de kjempe mot hverandre, helt til bare én står igjen. Vinneren av Farmen 2014. Kampen for tilværelsen er i gang. Med unntak av søstrene Malin og Alina har ingen av deltakerne møtt hverandre tidligere. Først nå får de muligheten til å bli kjent med hverandre og gården de skal bo på i ukene som kommer. Første inntrykket på gården er bare helt fantastisk. Her er det idyll av en annen verden. Jeg følte nesten at jeg var kommet til himmelen. Det første som møtte meg var en liten søt tass, så han bare kom springende, og så kom han rett til meg. Og jeg bare ble kjempeglad. Hva skal jeg til Varg? Nei, det er bestemt. Det å være på en gård, det er jo en prøvelse på mange måter. Målet mitt er jo selvfølgelig å komme ut igjen fra farmen som en ekte mann. Sånn er det noen flere dyr. Hva heter æringlysinger? Malin, de er skikkelig tamme. Og så hadde de geiter, og det var liksom det jeg håpet at de skulle ha. Der er en gris, da. Ja, der er en gris med barn. Når vi først kom på gården, så tenkte jeg, shit, her var det fint. Masse dyr og kjekke dyr. Så jeg er veldig fornøyd med gården. Vi har med oss der, hva ser rundt av dyr. Ja. Men det er jo punkten med gjestene, så er jo alle dyrene inn her, og det er jo fint. At de ikke løper rundt utenfor stuedøren og gjør fra seg overalt. Sånn at det er kun gjest og den hundevalpen som eventuelt skiter rundt omkring. Jeg har ingenting imot dyrene, og forstår jo at det er ikke de feil at de må på do. Og det er helt naturlig å bruke blikket. Jeg har jo alltid med meg i bakhodet om det kan være ekskrementer fra dyr. Doen. Lukter det. Nei, hvor var det? Jeg synes det er en smule ubehagelig å måtte bruke utedo. Jeg reagerer jo relativt lett på lukt. Det tror ikke det lukter noe spesielt. What is this? Kan jeg forby på en kamp? Oh, shit!
Oi, oi, oi. Det her er jo luksus. Det gleder meg. Matbraket. Ja, det er bra. Men det er jo kjempehyggelig. Er det ikke gøy å være søstre? Jo. Da har man alltid en, man har fått en støtte. Ja da, det er veldig gøy. Så er det dette her med om det kan være en frosk eller padde i området, selvfølgelig. Og bare tanken på det nå, det får deg til å gi meg frysninger. Bjørn? Ja? Og smak på epler. Her har man epler i hagen. Det er jo ikke epler, det er jo kart. Men her må vi bare ete alt. Kart, det er en fullkommen gravenstein. Dette her? Ja. Mer enn skeptisk nå. Er det? Ja. Vi må se inn, ja. Da går vi inn. Hei! Å, så koselig! Hvor er det så koselig? Stilt! Der skal vi... Der skal du sitte. Der skal vi se på senga. Nei! Det betyr at gutt og jente må ligge i lag. Ja, det må vi. Hvis det er 60 og det er dobbelt, da må det bli gutt og jente. Det må du. Sorry, mamma. Sorry. Jeg kom til nå! Yes! Nei, jeg skal hette Mare. Den heter Måne. Kan jeg få se på en måne? Jeg synes jo kattungene er veldig fine dyr. De har sin egen lille sandkasse. De er jo veldig flinke. Alle dyr skulle vært sånn. Hei, Måne. Det som jeg kan kjenne da, når jeg gikk i det huset, det var mer en sånn følelse at jeg tenker at gården her har mange lag. At det nok er flere her enn oss 14 som er her akkurat nå. Håper jeg får mer tid til. Få de inntrykkene, få stilt inn kanalen. Det håper jeg. Det har jeg lyst til å finne ut da. Her er det gyllene triangelet. Og se, kom i himmelen. Kommer du til helvete? Raskeste vei. Highway to hell. Det er helt klart at jeg ønsker å få rollen som storbonde. Den rollen kan gi meg makt, og den makten er jeg tenkt til å bruke for å komme meg videre inne på farmen. Og jeg tror jeg vil passe som storbonde en vik eller to. Jeg vil bli storbonde fordi jeg tror at jeg er rett til å lede gruppa nå fra dag 1. Jeg har erfaring med å lede folk fordi jeg har erfaring innen dugnadsarbeid. Jeg er den der dugnadskaren som vil at alle sammen skal være med og trekke samme veien. Nå er det kvalitetssikker. Jeg føler at alle så på meg når jeg skal drikke. Ja, vi gjør jo det. Sitt i spenning. Hei, folkens. Sitt! Samling her. Og så har jeg fått mail. Kjære forpaktere, jeg vil med dette ønske dere velkommen til Li gård. Min sønn, Severin, har drevet Li gård godt i alle år. Men det gleder meg stort at hans sterke kjærlighet til kunsten er gått i arv fra meg selv. På grunn av dette har jeg ønsket å sende ham på en kunstnerisk bryllupsreise til Paris med sin blivende kone Amalie. Det er godt å vite at gården skal drives av hederlige folk i deres fravær. Det første dere skal gjøre er å velge en storbonde som skal lede dere gjennom arbeid på gården. Den første storbonden, den tror jeg faktisk blir meg. Hvem som melder seg som ønsker å være storbonde? Ja, jeg kan godt tenke meg å være storbonde, fordi at jeg vet at jeg skal klare å lede dere godt gjennom første vika. Ikke minst så er styrken min hvordan jeg skal bruke ressursene som man ser her. Det bugner nesten, men det skal brukes på en fornuftig måte. Det er styrken min. Det vil dere komme til å lære denne vika med meg som storbonde, først og fremst. Takk. Hvis det velger meg som storbonde, så klarer vi å øke oppdraget. Jeg skal få til det meste, så god tro har jeg på meg selv. Det er folk til. Ja, jeg kan tenke på å være storbonde fordi at jeg bor på gard og er vant med dyr, så jeg kan litt om det. Jeg hjelper gjerne.
Jeg ønsker å være storbonde første uka, for at jeg ønsker å lære dere det som jeg kan. Jeg setter med mye kunnskap. Jeg vet at resultatet får vi når vi drar i lag. Men jeg ønsker å dele med dere det jeg kan for å komme et steg videre. Så det er grunnen til at jeg velger oss å prøve å bli storbonde første uka. Jeg har den erfaringen med dugnadsarbeid. Jeg kommer til å vise dem hvordan ting kan gjøres hvis de ikke har kjennskap til det fra før. Jeg er nok den som har mest erfaring på det meste. Ja. Flott. Vi må avgi stemme på et fornuftig vis. Halsopprekning, herregud. Olav. Det er to. Og så Finn Olav, opp med hånda. Tre stemmer. Seks. Seks til Finn Olav. Jeg vil si takk. Jeg skal vise dere det jeg kan. Og jeg skal høste fra dere det som dere kan, som kan vise meg. Jeg er vant med å delegere. Jeg er kjempeflink til det. Og her skal vi klare. Vi skal dra lass i lag. Ikke bare i uka her, men lukene fremover også. Du sa det så godt, du. Vi har mye ressurser som står her, men vi skal være her lenge. Og du skal se det at jeg kanskje er en som må være her for å klare å få til oppdragene i lag med dere. Takk for tilliten. Når du får den tittelen, da er det et mål for øyet. Det er også klar oppdraget. Men vi må bære lass i lag. Og alle skal føle at de er med og bidrar. Kanskje vi ender opp med en skikkelig dugnadsgjeng til slutt. Nei, altså, jeg er overhovedet ikke skuffet over å ikke bli valgt som storbonde. Jeg stemte selv på han som vann, så jeg så at det er en mann som kan klare brasene. Så det er kjempegreier så langt. Som storbonde skal Finn Olav snart velge to hjelpere. Hjelperne vil være viktige støttespillere for storbonden i forhold til alt arbeidet som skal utføres på gården. Det er viktig for meg å kartlegge hvordan de er de andre på gården her. Jeg kunne gjerne tenke meg å vite hvilke erfaringer de har. Men du også? Ja, jeg vet det. Ja. Jeg fikk sansen med Frank med en gang jeg så han. Jeg så mye i han som var i meg, så at jeg bestemte for at det er en person som jeg må bli bedre kjent med. Kom igjen, her gjengen bare da. Ja, vi gjør det. Vi lager litt show, kom igjen. Kom igjen, Finne. Jeg kommer nok ikke til å bade i det kjernet der, før jeg vet at det er positivt at det ikke finnes padder eller frosk der. Jeg har en stor utfordring som jeg er nødt til å face sikkert en av dagene, og det er å prøve meg ut på denne her, på høysetet der nede. Det kjenner jeg at jeg gruer meg litt for. Jeg vet at du er sterk og flink, og kan mye. Vi er egentlig som de to på arresta vi. Det er bare tull. Jeg er en vild mann. Han er seriøs, gammel gubbe. Vi er ikke like det hele. Men kanskje han tror det. Se, der kommer han. Hallo!
Ja, folkens, da vi i gang. Hey. Ja. Har dere valgt storbonden da? Ja. Finn Olav? Ja, ja, ja. Oppe i andre etasje her så det et eget rom forbeholdt storbonden. Det et soverom til oppe, og der kan du få med noen hjelper. Da. Kan du kunne tenke å invitere med deg opp på loftet da? Jeg velger å ta med en Frank. Frank, vil du være hjelperen? Ja. Og så velger jeg da å ta med en dame også, jeg tar til begge kjønn. Så jeg velger å ta med deg, så må du stille deg til smule til å være storbonde. Ja, nå har vi fått to hjelper av. Ja. Lykke til. Vi snakker snart igjen. Dere får kose dere så lenge. Takk for det. Ha det bra. Frank og jeg tror jeg har sett med samme kunnskapene. Og når jeg da ble vært som storbonde, så var valget mitt lett for å få med meg han da som en til å hjelpe han. Jeg vil spille på lag, men jeg vil ha med meg som en god venn. Ja, man skriver ordet. Det forskjell på folk. Det var bra, herre. Så kan vi trive oss på, vet du. Det var fint. Ja, nydelig da. Rødvin, eller jeg vet ikke. Ja, det vin. Nå skal vi kose oss med litt rødvin. Rødvin i pipe. Ja. Storbonden har eget rom med svær dobbeltseng. Hjelperne, meg og Magnhild, har eget rom. Jeg takker jo ja til hver medhjelper. Jeg tror det har vært like så trivelig det har vært nærme alle folk. Så jeg var litt i tvil, og jeg er enda litt i tvil om det var rett det jeg gjorde. Jeg og Lina, vi har egentlig kranglet ganske mye opp gjennom oppveksten. Vi ganske forskjellige. Da tar jeg sjansen. Okay. Meg og deg. Mm. Okay. Jeg skal også legge på det. Og så flytter hun hjemme fra, ja, i 16-årsalderen. Og sier hun da, så har vi ikke bodd under samme tak. Skal du se på meg? Oi, se den for lansingen. Åh. Nå har matet et fint bilde av dere. Smil. Jeg hadde selvfølgelig blitt litt skuffet hvis vi hadde kommet hjem og merket at ingenting er forandret. Men samtidig så måtte jeg bare godta at ok, da går det. God natt. Jeg måtte på do etter mørkets frambrudd, og jeg har jo ikke sett noe frosk egentlig med egne øyne. Straks på farmen. Deltakerne får sitt første ukesoppdrag. Men ukesoppdraget går ikke helt som planlagt. Vi gjorde en kjempetabbe når vi dro med oss et platan opp til gården. Fagansvarlige bortreist. Fagansvarlige bortreist. Soling. Og det ikke alle som ønsker at storbonden skal lykkes. Når det blir sabotasje, så lover jeg ikke jeg skal si noe. Når folk går så høyt ut, så er det alltid godt å gi deg en liten smekk på pungen. Så
Hvor er den igjen? Jeg kom til å gå til storbonden og spørre om jeg har noen fordel med å hjelpe han så han får kniven. Hvis jeg ikke får noen fordeler, så kommer jeg til å jobbe vanlig og ikke stå på og ikke jobbe maks. Vent der, nå så kommer han. Kom igjen, Markus. Tenk litt. Tenk litt. Og stille han litt spørsmål. Nå, hva tenker du? Tenker du fremover når vi står på og hjelper deg og får til ukesoppdrag, og du belønner deg med en kniv? Så jeg tenker ikke på kniven helt. Det som jeg tenker på nå, at du klarer å få til ukesoppdraget, så jeg klarer å få til penger som vil kjøpe oss mat. Ja. Så, men jeg skjønte ikke spørsmålet ditt. Nei, skal jeg ikke si det en gang til? Ja. Ja. Vi står på å jobbe for tid, og vi trives og har det veldig kjekt i lag. Ja. Og har du noen fordeler med det, tror du? Jeg skal hvertfall fortelle deg en ting helt ærlig på deg. Jeg kommer ikke til å være deg som førstekjemper, for jeg er avhengig av deg for å få til oppdragene. Jeg bryr meg ikke så mye om storbonden. Hvis det ikke går den veien som jeg vil, så kommer jeg ikke til å hjelpe han. Mentor og mentors kone er på vei til gården for å hilse på de nye forpakterne. Mentor er godseier og proprietær Nils Vistings forlengede arm, og vil være en viktig hjelp for deltakerne i ukene som kommer. Hei alle sammen. Koselig å se deg. Og da har jeg hørt at dere har valgt ut en storbonde. Ja. Hvem er det? Er det, ja? God dag. Jeg heter Even. Veldig hyggelig. Det blir en stønne tid. Flott det. Hver uke vil mentor gi deltakerne et nytt ukesoppdrag. Hvis dette blir godkjent, får deltakerne 20 kroner som de kan bruke på det ukentlige markedet. I tillegg vil storbonden få en kniv som vil være viktig i en eventuell finale. Gå bort til låvebrua og se hvordan den ser ut nå. Her skjønner jeg ikke at her er det noe arbeid dere må gjøre. Ukesoppdraget er omfattende. Deltakerne skal felle trær til en ny låvebro. Honningen i bikubene på gården skal foredles. Av honningen skal deltakerne bake 12 honningkaker. Resten av honningen skal helles over på Norgesglass og leveres til gårdeier. Deltakerne skal også bake 25 leiver med flattbrød. Til slutt skal landauren som står på gårdsplassen gjøres i stand til bryllupet til godseierens sønn Severin Visting. Når ukesoppdraget er ferdig, skal det inspiseres og godkjennes av mentor. Her har du boka. Takk. Og da vil jeg ønske virkelig lykke til. Så nå jeg har jeg fått noen spennende oppgaver. Hvis jeg skal lykkes som storbonde, så er jeg avhengig av at jeg klarer å få med folket. Det er å få til å fungere og få til ukesoppdragene. Det er derfor jeg gjør. Jeg vil være med og kjempe og få til de oppdragene. Deltakerne har et stort ukesoppdrag foran seg, og det er mye å gjøre. Frank har fått hovedansvaret for den nye låvebrua. For å få materialer må deltakerne hente ut tømmer fra skogen. Det er det han har tuslet i jentungene. Han skal til å styre. Ja. Ikke sånn som oss. Ja, så skal det gå. Ja, det kommer til å gå så fint. Jo da, det må jeg si. De er tøffe. Ja, de er nettopp ferdige med morsmelker. Du må ha trua, Frank. Du må ha trua på damene. Første inntrykket, først jeg møtte alle som skulle delta inne på farmen, så jeg ut som jeg skulle være med på toppmodel. De unge jentene i farmen, de så som så. De tar meg en klype av salt. De er små og spinkle. Fysisk så tror jeg at det er helt håpløst. Cirka 15-20 centimeter. Hvor skal vi sette sagen? Jo, setter den bare inn her. Jeg synes det har vært kjekt å gå inn i skogen og kviste litt.
Jeg er ikke noe kjøkkenjenta. De var helt suverene. Det er jo noen kraftplugger av en annen verden. Så de høgde ned treet og styret. Så vi hadde en kjempedag i skogen. Alt gikk som smurt og etter planen. Og damer stod ikke tilbake for noe, så det var litt av en gjeng. Som en del av ukesoppdraget skal deltakerne bake 12 honningkaker. For å få honning til kakene, må de først hente ut honningen fra bikubene på gården. Den største utfordringen nå med ukesoppdraget her, det blir den som har tatt meg selv, det her med bikassene. Grunnen til det er at vi har ikke noen erfaring. Åh, nå er det noen som blir sinte her. Vi tar to. Se hva han Kolbjørn klarer. Nå får vi se om han leverer. Den er lite. Ja, ja, ja. Gutter, har dere lyst på en kopp kaffe din nå? Kaffe! Det er honning. Det svarte det. Det er lov å ta en liten finger og smake. Er det her honning? Ja, det er honning. Ja, så der, ja. Det var gutt. Hvor man kan smake honning. Helt ikke. Skal du slå, så må du slå for å drepe. Først har jeg sett på å slå hele byen meg til, ikke? Nå får han opp mellom bukser, opp mellom jakka di. Jo, så tror jeg det. Der får han. Den vepsen følger ikke du klipp. Nei, men det er honning her. Så man må ta inn koppene med en gang. Man må ikke ta ut honning, altså. Du tar ikke ut honning. Ja, men i Torsland så har de den kaffeen, og ja, da kommer de. Vi gjorde en kjempetabbe når vi dro med oss platene opp til gården for å skulle sentrifuge dem der. Vi skulle ha funnet oss en annen plass. For at byene de førte etter oss hadde vært din fæl nå til byen. Helt utrolig. Nå er hele gården full til byen. Så gjengen oppe på gården, de har fløktet alle retningene. Å, jævla bia. Jeg sa jo til storbonden og kjæringen at jeg var allergisk. Er det sant da? Nei. Nei. Hva er det? Kan jeg stole på deg? Ja, ja, det er gjerne. Tror du vi klarer oppdraget? Ja, det gjør vi. Ja. Ja, hvordan tror du han har reagert hvis ikke han har klart å få kniv? Det har vært en voldsom nedlag for han. Jeg tror ikke han har likt det noe særlig. Det er jo bare sånn refleks at når folk går så høyt ut, så er det alltid godt å gi deg en liten smekk på pungen. Det er jo kun det det går i dag. Nå skal jeg slippe av og kose her. Gruppen tror jeg ser på Finn Olav som den store mannen. Men allerede nå så merker jeg at med små, enkle samtaler kan fange opp at Finn Olav er en mann som er viktig å kanskje få ut på et tidlig tidspunkt. Nei, nå må vi få vekk alt som det er honning på, slik at vi får bian vekk fra gården. Ja. Nå har vi fått sett ut platene i bikubene igjen, så nå forsvinner de, tenker jeg. Han Frank ligger på pleier i kaja. Hvor var Jalles jo på de biene? Ja, han lager den her i tre kvarter. Ja, vet du. Han får bare ligge da. Ja, kanskje jeg gjør noe med. Det er ikke noe vi kan gjøre noe med. Han er jo en bestemt type. Ja, folk er jo voksne og bestemmer selv hva de vil og ikke vil. Ja. Så kanskje jeg gjør noe med. Han er en bestemt type. Nå snakker med han, og han har bestemt seg. Hallo. Ja. Så er det... Jeg har ikke noe bier her. Ja, litt. Sitter to stykker og kuler han. Men det er litt
Vi er i gang med å lage. Vi drog opp alt der. Vi drog opp den, så gjør vi det der. Laget forklart alle fem. Vi tok en sjefsavgjørelse på det der. Si at... Fagansvarlig er bortreist. Fagansvarlig er bortreist. Fagansvarlig er på Soling. Å, ja. Han er meldt ut. Han ligger på brygget. Han tar solarium. Vil ikke være med på oppdraget? Jeg tror han bare sover litt. Nei, jeg trodde at du... Enten så var det noe som skjedde nå, eller så har du sovnet. Så jeg er glad for at du har sovnet her nå, så du slår på. Jeg trodde det var noe som har skjedd, så jeg måtte gå ned og se. Nei, nei. Da sovner jeg opp da, for at du må komme og være med og få til det. Det lå bra. Du skal. Har jeg bare litt rann på... Jeg kan ikke bli det for nå. Nei, nei. Det nytter ikke å forstå seg, van Frank. Det er ikke rett at en hjelper stekker av sånn fra oppgaven sin som får tildelt, for jeg har tildelt en oppgave som jeg mente at han måtte klare å få til. Ja. En, to. Å, se! Det er lyden. Sånn hitover det. Hvem har gledet seg til middag? Det er sånn alle har gledet seg. Jeg kan! Det var tydelig. Ja. Jeg vil ønske å gjenta en ting for å snakke litt om det når Frank ikke var her tidligere i dag. Vi visste ikke at Bian førte etter, så det ble litt rent sirkus ut her. Så da valgte Frank å gå ned. Jeg snakket med Frank om det. Han valgte å gå ned på der. Men det han skulle gjort da, han skulle ha sagt til at Matt går ned på grunn av Bian, men han tør ikke å nærme seg da, på grunn av at han var redd for å bli stokket. Så derfor har han vært ned på der i dag, så de vet det at jeg har snakket med henne om det. Jeg har ikke akseptert sånn at det ikke var en god grunn til det. Men han får allergi, eller får utslett, eller får noe symptomat på det, så da trekker vi sin veien. Men jeg kunne fått beskjed om det. Det er ikke sånn til andre nå. Hvis det er noe som du ikke tåler, ikke klarer, så bare si fra, så skal jeg få slippe å utsette dere for det. Jeg er imponert over dere alle. Jeg forbauser meg hvis jeg ikke klarer ukesoppdraget her. Det jeg sa om Bia var ikke helt sant, så jeg hadde en mulighet å ha en liten soldag og kose meg litt. Jeg bryr meg ikke så mye om Finn, om han stemmer meg ut eller stemmer meg, ja, ikke stemmer meg eller hva han gjør, så bryr jeg meg ikke om Finn. Takk for i dag. Du kneser det, så lå jeg skrine. Det er først. Nei da, vi skal ligge oss nå. Greit. Jeg har en stor utfordring igjen. Jeg føler behov for å gå på toalettet. Det kjenner jeg at jeg gruer meg litt for. Du er så grei. Han gikk ut på her i går. Og så plutselig bare hørte jeg. Og så sprang han for livet. Og så var det en padda. Hallo! Gjorde du det? Ja! Men du, Bjørn, jeg skal på toalettet uansett, så du kan gå bak. Du vil ikke gå alene noen plass, egentlig. Jeg skal følge med, så kan du gå bak meg. Kom, kom. Pass deg, det kommer! Slutt. Ja, her er klart her. Stopp. Nei, det her ser jeg. Ja, vi skal ikke. Er det her han pleier å gå? Ja, nei, følg det der. Ja. Nei, sykker. Du teller til tre. Se her. Og så må du tenke vest. Ja, hvis han kommer. Vest han kommer, så står du i ro. Jeg pleier å være her borte nå, da. Aldri sett han her. Nei. Kun deg. Fy faen, du... Nei! Slapp av! Jeg slapper jo. Ja, hold meg av. Uff, ikke heller rolig. Ja, helt rolig. Kom, bare gå. Ja, ok. Pace på. Se her, nå er vi forbi. Og så litt tempo. Kom igjen. Satan. Vi snakker som en time. Skal jeg vente på det? Ja, det setter jeg veldig pris på. Åh, satan. Det er så jævlig ekkelt.
Jeg klarer ikke mer. Det er ikke noe å flyre til. Du skjønner jo at jeg klarer ikke helt å være. Gå på innsiden. Jeg trodde han kødda først, men han har faktisk ekstremt stor fobi og skrekk for frosk. Den var ny. Det endte jo opp med at jeg ble sittende der et par minutter og prøve å få kontroll på brekningene. Og etter en stund så tenkte jeg at dette her kom aldri til å gå. Jeg har mange tanker på Heve i dag. Det er mange sterke personligheter på farmen. Jeg trenger noen dager til for å klare å plassere dem på, så jeg vet hva har de med. Men jeg tror det er veldig viktig at han finner noe og ikke får kniv. Ja. For den kniven kommer han til å utnytte godt ved en eventuell finale. Men så du tenker å gjøre noe i dag? Jeg synes vi skal faktisk gjøre det. Når det gjelder ukesoppdraget og hans storbonde, så er det klart at det er en fordel hvis han går ut av denne uken uten finalekniv. Men hvis det blir sabotasje, da kommer dette å finne ut. Uansett, og det kommer til å bli riktig, og det kommer til å spørre seg hvem det var. Men hvis du velger å gjøre det, så lover jeg ikke jeg skal si noe. Men da er jeg på en måte litt med på det likevel. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, eller? Neida, men du... Da må jeg si fra til den. Hvis jeg skal være helt ærlig, men jeg kan ikke gjøre det heller. Nei, kanskje du gjør. Nei, men ja, du skjønner. Er det nok til sultetøyte hele gjengen? Ja, vi trenger jo ikke så masse. Eller vi trenger masse, men vi trenger ikke så mye på hver. Til å begynne med. Det er litt lite. Ja, det er så vidt da. Vi kan plukke litt. Jeg er veldig overrasket over at det har gått så bra som det har. Jeg føler allerede nå at jeg har kommet enda litt nærmere på. Jeg tror at meg og Lina har kommet til å få det veldig kjekt her. Og jeg har ikke tro på noe annet. Oh, Gud. Jeg ble egentlig sykt stresset. Jeg føler at Bjørn var veldig manipulerende overfor meg. Kanskje jeg bare burde overtalt Bjørn til at vi ikke skulle sabotere det. Det er veldig viktig for meg å være ærlig. Ærlighet var det jo lengst. I neste episode av Farmen, onsdag 22.15. Storbondens lederstil faller enkelte deltakere tungt for brystet. Er det greit her? Er det greit her? Han går og maser tyde og hele dagen. Nei, så kommer vi ikke i morgen. Skal du springe rundt hele dagen og lære deg med oss? Skal ikke du jobbe her? Er det sånn du mener? Jo, vi det. Og som storbonde må Finn Olav velge ukas første kjempe. Hvem jeg velger, det er... Bjørn Egils paddefobi skyldes noe helt spesielt. Hva kan du se på TV2.no nå?